Har du hørt om sauen Barak? Denne spesielle sauen som kommer vekk fra sin hurde, vekk fra flokken sin, vandrer rundt på Australia sine sletter i over 5 år, alene. I løpet av det 5 år så vokste ulla fritt på denne sauen. Ja, faktisk vokste ulla så mye at foruten å måtte traske rundt på ull som veide 35 kilo når det var tørt, og mye tyngre når det var vått, så ble Barak blinde. Barak sin reise vekk fra sin hurde, det var ikke en flykt. Det var nok bare gradvis vekk. Vekk fra flokken. Vekk fra innhengningen der han hørte hjemme. Kanskje så så han noe som virket mer fristende for lokkene ut. En sletta med grøs som virket enda grønnere ut og saftigere enn der han egentlig hørte hjemme. Så derfor legger han ut på egen hånd. Han tar et skritt om gangen. Mot den grønne sletta. Samtidig som det er et steg om gangen. Vekk. Hurden. I dagens tekst så sier Jesus at han er den gode gjeteren. Han er den gode gjeteren som steller med oss. Han er den gode gjeteren som løfter våre byrder. Det er han som kan ta vekk vår synd, og han som kan lede våre liv. Men vi må la han få lov å gjøre det. Vi må stole på han. Vi må følge han. Selv om noen ganger kan livet vekke fra hans ledelse, mer virker mer spennende ut. Akkurat som om graset ser mer forlokkende ut på andre siden av hjelp. Men tenk, høren. Den veien du går på nå, gjennom dine små og store valg. Hva er det av disse valgene som du mener fører deg nærmere Jesus som den gode hurden? Er det valg du gjør som fører deg lenger vekk? Gjeteren han leder flokken sin gjennom sin stemme. Lytt til stemmen hans nå. Hva sier denne stemmen til deg? Hvor leder han deg?